Koe akkurat nå, men det en kilometer cirka igjen da, med høy fart. Typisk russisk going det da, og ikke tenke mer taktikk. Ja, for de jo også på lag. Ja. Så det russiske maratonlaget. Eller winter team, som det vel heter I år. Ja. Det heter maraton før. Ja, takk. Det har jeg følt med I teamen, men det var I fjor. Persson ser litt bleik ut her faktisk. Han har, ja. Han har en seig vei opp nå. Dette skal holde hardt for Persson. Ja, jeg synes det langt bak igjen nå. Det finnes spor også. Det jo ikke seks spor vel. Han kjører jo rett ut på oppløpet. Det egentlig Kardin som har den beste posisjonen her nå. Kan komme bakfra, smette ut og kline til. Litt uheldig for Mokoe å komme først inn her da. Gjerdal får baksiden til Kardin. Vi drømmer om en pallplass. Kjører noe bra her, Tord Asle Gjerdalen. Ja, ekstremt bra kjørt av Tord der. Det plass da? Oi, nå tar han igjen på Kardin. Oi, der faller... Var det Kardin som gikk ned? Ja, det var Kardin. Det var takk for sist det fra Tord. Ja. Men der Gjerdalen faktisk fremst og har fått en kjempeinngang på stadion. Luke skal vel ikke påstå, men kan det holde helt inn? Ja, Persson kommer på. Med svensken. Persson vel forbi. Han forbi og vinner vel nok. En gang I Ski Classics Cupen foran Gjerdalen og Mokoev Eliassen 4 og Willing Shadin 5 Litt av en spurt da fra Persson som kommer Men hva skjedde I inngangen der da? Nei, det tror jeg var noe på kanten kjøring av Gjerdalen Se da, Kardin sur Ja, mistenker jo det da Novak har snø I håret Det jo et tydelig tegn på at helikopter har blåst ned mye snø Ja, det det Så vi som tar det her da Ja, Novak favoritt her da. Ja, Holger jo også med da. Kommer der. Ja, der Stian, ja. Det sjuendeplassen de skal kjempe om. Tydelig var vel. Starten om I 26. Eide Pedersen I venstre sporet da. Tydelig også ganske kjapt, men blir vel hektet av før spurten her. Sliter litt med skina nå. Oi, det litt knotete inngang her. Ja. Nå si det.